Hallo, Ichiban! Ok, spillet er japansk. Nei, det ikke det. Det fransk, egentlig. Kommer fra designeren Bruno Casella fra firma Black Rock Games. Det betyr da første vårvinden, tror jeg. Altså direkte oversatt fra engelsk, som reglene sier det her betyr på japansk. Vi får forstole på det. Spillet her, det handler om å få fire på rad. Ja, men ikke gå. Bare bli litt. Det er mye mer enn det, altså. Jeg skal fortelle deg litt. Denne gangen her skal jeg fortelle om reglene til spillet, for de såpass enkle, og de vil gi en liten forståelse for hvorfor det her skiller seg ut fra et vanlig 4-på-rad-spill, og det gjør det stort med. Hello! Det handler om å bli førstemann til 5 poeng, og den som klarer det først, vinner. I tillegg så kommer spillet med disse klistermerkene her, og jeg tror de skal klistres opp på disse her. Problemet er jo da, så jeg har bare valgt å ta dem vekk. Uansett, her er brettet, og det ser litt ut på rød side, som på gul side, som du ser. Her er da rundetelleren, eller rundegangen. Og dette er hvordan du får poeng i spillet. Veldig enkelt som det. Så rundt på vannet her, så har vi da masse vannliljer, og et par frosker rundt omkring. Men det handler da om å få dine blomster rundt omkring, slik at du får fire på rad, sånn som her, enten loddrett eller horisontalt, eller diagonalt. Får du 5 på rad, så får du 5 poeng med en gang, og vinner øyeblikkelig. Eller du kan få 4 i en firkant for å få 1 poeng. Så hvis jeg klarer å legge disse her sånn, at det blir sånn, så er runden ferdig, og jeg får 1 poeng. Det er det. Hver runde så har jeg 3 blomster tilgjengelig fra disse her. Så jeg trekker 3 tilfeldigvis første runden, så ser jeg på de i hemmelighet, for det skal ikke vise motstanderen min. Ok, tallet bestemmer da spillerekkefølgen. Så jo lavere tall du har, jo tidligere vil du spille. Så dette er en 7'er, 8'er og 4'er. Det går fra 1 til 8 da. Ok, jeg velger da 7'eren og legger den klar til her, og så velger motstanderen min et rosé. Sånn. Det snur samtidig, 1, 2, 3, 4 mot 7. Ok, da begynner gul spiller å gjøre sine ting. Og det som kan gjøres står da her. Så, her ser du da stor og liten mann. Det avhenger av det som går først. Så, stor spiller eller liten spiller. Ok, da har vi det bestemt. Dette er stor spiller, og det er liten spiller. Ganske enkelt. Stort tall, lite tall. Liten spiller, han skal da legge sin blomst, altså blomsten her, på den mørke flekken der. Den mørke vanlige vinden. Så skal stor spiller ta og legge sin blomst, hvor som helst. Det er jo ganske greit. Så jeg kan legge den der, for eksempel. Eller på en av de forskerne. Har ikke så mye å si. Så har lille spiller skal velge å flytte en gruppe med blomster. Et hakk i retningen. Så jeg kan ta disse to, sånn. Eller jeg kan disse to, sånn. Eller disse tre sånn, for eksempel. Vi kan ta de tre sånn. Etterpå så skal stor spiller velge en linje som ledig og snu opp ned. Så stor spiller kan ta og snu for eksempel den opp ned. Som da sier at lille spiller neste runde må legge blomsten sin der. Og det er en runde. Og sånn spiller vi da, helt til noen har klart å få 4 på rad eller 5 på rad. Og vi får poenget deretter. Hvis spillet ikke er ferdig, så snur alle disse brikkene tilbake til lysside, og begynner på nytt igjen og fjerner blomstene, og spiller videre derfra. Det virker jo kanskje ikke så mye, men altså, først og fremst så ser spillet utrolig fint ut. Det er skikkelig vakkert, med fine farger, friske farger og japansk tema, som passer til vannliljen og sånt nå. Men det er et likevel så ganske dypt spill, for det, du må prøve å uttenke hva motstanderen kommer til å gjøre for noe. Og du vet heller ikke hva han har på hånd av disse tallene. Som gjør det vanskelig å vite hva som kan skje. Du kan prøve å huske selvfølgelig hva han har spilt tidligere. Men du vet ikke hva han har på hånd. Og du må prøve å legge opp brettet sånn at det gagner deg til neste tur. Og det er vanskelig å vite. Det er fryktelig vanskelig å vite. Og det er rett og slett interessant hele veien. Så spillet læres veldig kjapt. Det er jo litt mer detaljene som så jeg viser nå. Men det er alt står forklart her. Det er så enkelt som det. Eller utfordringen er å se hva som er lurt. De forskerne her har veldig lite å si. De spiller inn hvis begge spillerne spiller det samme tallet. Da kommer forskerne inn, og du må legge det på der din fag er, og så flytte på en ny plass. Det er det eneste de brukes til. Ellers så er de ingen nytte i hele spillet, med mindre du spiller to like tall. Og jeg synes spillet er interessant. Det er, som sagt, pent å se på, men det har så mye valgmuligheter med seg at det er lett å anbefale for meg. Det er kun for to spillere, selvfølgelig. Du ser jo det. Og det er kanskje litt for stort å ta med seg enkelt. Hadde vært litt tynnere kanskje, for det er ikke noe i veien for at det skulle være tynnere eske. For det komponentet er det du ser her, det er ingenting som tar stor plass.
Så det minus med det. Men spillet seg selv jo utrolig kult. Det det. Og det kan spilles på 5 minutter eller 20 minutter, avhengig av hvor bra du klarer det. Får du 5 på rad I Diagonal en gang, så har du vant. Men ja, anbefaling, absolutt. Ingen problem. Ok, takk for at du så på. Jeg håper å se deg I neste episode av Brettspillet Takas. Vi ses.